Når jeg gjør kall det oppdrag som det her I flott natur, så jeg først og fremst stolt av på en måte være norsk og være fra Norge og vise det her til det internasjonale sykkelsirkuset. Velkommen til Bardufoss. Jo, tusen takk. Vi luftforsvarer. Vi tenkte et lite res hvor vi skal få lov til å sykle mot det nyeste helikopteret vi har. Kystvakt helikopteret NH90. Vi tar innspurten på etappe 2 I Arctic Race på flystripa. Da konkurrerer jeg ikke lenger, da, så jeg savner utfordringer, så ja, jeg tar en utfordring. Jeg har sett av smak av sykkeløp, og ikke minst flyshow. Når Arctic Race kommer, så blir det enda råre.